Takk, president. I fjor så sto vi samlet her og ga den bestillingen til regjeringen om at det var ekspropriasjonsrettslige prinsipper som skulle gjelde. I dag så er det en ganske annen ordning som ligger framfor oss, et annet alternativ, som gjør at pelsdyrbøndene blir satt i en særstilling erstatningsmessig. President, ordningen som Senterpartiet blant annet har bidratt til i saken, den gjør, eller kan ikke i utgangspunktet brukes av andre. Så vidt jeg kan se, så er det en urettferdighet oppi dette her. Men så får du ekspropriert gården din fordi det skal bygges vei, så får du ikke samme muligheter som det pelsdyroppdretterne gjør. Spørsmålet mitt til Senterpartiet er om ønsker Senterpartiet at tilsvarende ordning nå også skal gjelde for andre? Ønsker Senterpartiet å endre gjeldende erstatningsrett? I fjor, når vi diskuterte dette, så var det sånn at da hadde Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV blitt enige om noen prinsipp som vi ønskte å gjennomføre. Vi fikk også med oss Fremskrittspartiet på det. Et par minutter før fristen for å levere en forslag gikk ut, så innså regjeringspartiet at de var satt i en skvis. Så da kom de med sitt forslag og leverte det inn. Så det var jo ikke sånn at den prosessen her startet fordi at regjeringspartiet var en pådriver for det. Det er historieforfalskning å fortelle det. En har blitt tvungen til det som har skjedd nå. Når det gjelder hva virkning dette skal for andre næringer, president, jeg håper at til høsten så får vi en ny regjering som ikke engang vil tenke på å legge ned lønnsomme, lovlige næringer i Norge. Gimse. Men president, det som også skjer i denne sammenhengen er at ekspropriasjonsrettslige prinsipper er fraveke, men i tillegg så har Senterpartiet bidratt til at skatt ikke skal betales overhodet. Mens alle andre som opplever å få gården sin ekspropriert, må faktisk betale skatt. Jeg er nysgjerrig på om Senterpartiet synes at det er rettferdig, at det skal være så store forskjeller. Pollestad? President, når denne saken er som den er, så vil det fremstå som umoralsk, uanstendig, uetisk, om regjeringen først skulle komme og gi penger i erstatning, for så å komme og ta omtrent halvparten tilbake igjen i skatt. Det er forskjell på å måtte gi fra seg litt av gården sin, fordi at den skal bygge en vei, en jernbane, hva som helst, en skole, samfunnsmessig fornuftige ting. Pelsdyrbøndene, de måtte gi fra seg næringen sin, fordi at Venstre skulle i regjering, fordi at Erna Solberg skulle få lov av statsminister. Brikke et maktspill. Det tar vi ansvar for nå. Nå rydder vi opp. Og vi har ikke, det er helt uinteressant om dette har presidentsvirkninger, for vi håper ikke igjen at det blir et flertall i Norge for å legge ned lovlige næringer. Gimse. Jeg registrerer at representanten Pollestad mener at pelsdyroppdrettere bør få mer i erstatning enn andre. I forbindelse med saksbehandlingen så fikk vi et grunnlagsdokument fra NIBIO. Det er en faglig rapport som sier noen ting om hvordan erstatninger skal utmåles. President, Senterpartiet har her kommet med forslag som korrigerer denne rapporten og de her prinsippene. Blant annet så ønsker de andre kapitaliseringskrav, eller den kapitaliseringsrenta som er fastsatt av NIBIO, ønsker de endret og at skal være lavere. Også flere andre prinsipper ønsker de å endre på her og vise til pelsdyravslaget. Er det sånn at representanten Pollestad har større tiltro til pelsdyravslagets kompetanse i denne saken enn faglige, uavhengige personer i NIBIO? Pollestad? President, jeg ønsker å bruke NIBIO til å bygge opp norsk landbruk. Jeg ønsker å bruke alle gode krefter til å styrke landbruket i Norge. Jeg synes det er helt fullstendig meningsløst at man har kommet i en situasjon på grunn av Høyre,
At vi skal måtte bruke flinke fagfolk til å berekne hvordan vi skal legge ned lønnsomme næringer i dette landet. Og jeg forstår ikke at fortsatt Høyre greier å være så høy og mørke som de er i den debatten her. Når vi har tog utgangspunkt i å jobbe med dette, så har det vært en føring, nemlig at de skal ha full erstatning, pelsebøndene. Og ekspropriasjonsretten er ikke egnet fullt ut, men vi har sagt at vi skal bygge på de ekspropriasjonsrettslige prinsippene, og så har vi tog hensyn til at ja, men vi må kanskje gjøre noen korrigeringer for å sikre det viktigste, nemlig at ingen enkeltpersoner skal lide tap på grunn av at Erna Solberg skal være statsminister.